Kamera går. 2000 barn kan ikke ta feil. Barnas Røde Kors er skikkelig kult. Men hvorfor er det så mange som er med egentlig? Jeg liker å være ute i naturen, men vi går jo opp på kino også. Her lærer vi nye ting. Det er alltid god mat på Bork, og så er det gratis da. Så her skal vi komme her. Mamma og pappa liker ikke å sove til, men det gjør jeg. Vi må trykke 30 ganger og blåse 2 ganger. Du har en mygg. Her lærer vi å hjelpe folk. Hvorfor er du frivillig, Bork? Det er morsomt å leke sammen med dere. Og så er det viktig at det er noen voksne som er her og passer på dere da. Det er mange grunner til å være med i Bork. Bli med du også! Yeah!